Hei, og velkommen til introduksjon til AutoCAD. Jeg kommer i denne introduksjonen til å fokusere på 2D-funksjoner i AutoCAD, og legger opp videoen for de som har lite eller ingen erfaring med AutoCAD. Når vi først åpner AutoCAD, så får vi opp et vindu som viser oss tidligere prosjekter. For de av dere som ikke har tidligere prosjekter, så vil det ikke være noe her. For å starte på et nytt prosjekt, eller en ny tegning, trykker vi her oppe. Får vi opp et nytt vindu. Kan vi ta vekk disse her foreløpig. AutoCAD er et rimelig smart program. Det har en tendens til å fortelle deg hva det forventer. Som for eksempel hvis du skal tegne en linje, så kommer det opp på skjermen Specify First Point. Det kan du gjøre på flere forskjellige måter. Du kan enten klikke, og så kan du spesifisere neste punkt med eventuelt en vinkel. Vi kan si vi skal ha en linje som er 10 000 lang. Når vi da skriver 10 000, så er det i en hvilken som helst enhet, egentlig. Jeg skal vise hvordan man stiller inn enheter senere. 10 000 lang, så trykker vi på tabulatoren. Det er den knappen som har to piler med en loddrett strek i enden av hver pil, mest sannsynlig på venstre side av tastaturet ditt. Da låser vi lengden, og så kan vi stille inn antallet grader vi ønsker. I dette tilfellet kan vi skrive inn 45 grader. Da har vi tegnet en linje. Når vi er ferdig med funksjonen, så bare trykker vi på Escape. Det som er med AutoCAD er veldig ofte så har det innstillinger som ikke passer til akkurat det vi skal gjøre her og nå. Vi kan tilpasse AutoCAD til våre egne preferanser. Og da går vi på knappen helt oppe i venstre, trykker på Options. Så får vi opp veldig mange valg her. Jeg skal ikke ta alle valgene her og nå, men vi kan ta noen. For eksempel, hvis vi går inn på Colors under Display-fanen, så får vi opp det vi holder på med inne i 2D Model Space. Så får du opp for eksempel bakgrunnen og fargen for den bakgrunnen. Da kan vi sette den til hvit. Hvis vi trykker Apply and Close, så blir bakgrunnen hvit. Mange føler det mer naturlig å jobbe med en hvit bakgrunn, fordi at man får som oftest ut resultatene på hvitt papir etterpå. Så kan vi gå til User Preferences. Her er noe som heter Right Click Customization. Og det er hva ønsker du skal skje når
du klikker på høyre musetast. Og da, hvis du ikke har valgt noe, så kan det bety hurtigmeny, eller det kan bety automatisk repeat last command. I dette tilfellet, hvis når du akkurat har tegnet en linje, og du da har gått vekk fra kommandoen, og trykker på høyre musetast, så vil han da bare begynt å tegne en ny linje. Hvis du er i en kommando, så kan du bruke enter som hurtigvalg. Jeg har ikke tenkt å endre på noe her nå, så da bare går vi ut. Og OK. Det som også er veldig greit når vi lager tegninger, og vi gjerne skal utveksle dem med noen andre, for eksempel en arkitekt eller en ingeniør eller en veiplanlegger, så er det greit å vite hvilken enhet tegningen vår er i. Som tidligere, altså når jeg skrev opp lengden på den linjen vi har, så skrev jeg bare 10 000. Jeg sa ingenting om det er meter eller millimeter eller tommer. Da kan vi rett og slett bare, hvis vi bare står i tom skjerm, så skriver vi inn units. Trykker på enter. Og da kan vi få opp hva det er vi holder på med akkurat nå. Hva tegningen blir definert med. Og disse valgene vil gjelde for hele tegningen. Sånn at så lenge det står millimeter her, så vil den streken jeg har tegnet, den vil bli skalert dersom noen importerer den i en tegning som er definert med meter. Hvis de har definert sin tegning som millimeter, så vil den bli akkurat den lengden den er, altså 10 000. Vi kan også velge hvordan vi ønsker å se vinkler, om vi ønsker det som grader, radianer, som er mye mer matematisk, grads eller gradianer, som en del kaller det. Det er mye det samme som vanlige grader, bare at de er delt opp i 400 i stedet for 360. Jeg er rimelig fornøyd med det jeg har her nå, så vi bare trykker OK. Når vi skal tegne noe, så er det veldig greit å vite at, la oss si, dette er en vegg, dette er ytterkanten av en vegg, og vi ønsker å tegne neste ytterkant på neste vegg. Dersom vi bare klikker her, så vil mest sannsynlig ikke punktene havne helt nøyaktig på hverandre. Det vi gjør da, er vi slår på snap. Inne på snap-funksjonen så kan du velge endpoint. Da går du enten her eller her. Midpoint, da vil han snappe her.
Perpendicular, det er hvis jeg tegner en linje, begynner her, så vil den gå vinkelrett på denne linjen. Nearest, da vil det bare bli noe som glir langs linjen, etter hvert som jeg kan vise. Skal vi se, jeg tar ikke resten av disse akkurat nå. Her ser vi han snapper til endpoint. Og da kan vi skrive, vi ønsker at de skal stå vinkelrett på hverandre, så da skriver vi kan ta 10.000 igjen. Det blir et veldig firkantet hus. Og så 45 grader. En ting som er veldig greit med AutoCAD er at du må alltid følge med på hva som står i de tekstboksene du får. Og helt nede på linjen her så vil det vise alternative ting du kan gjøre. I dette tilfellet så står det U, eller undo. Da går du tilbake et steg. Hvis vi gjør det nå, du trenger bare å skrive første bokstaven, den som står i blått. Og da sletter vi det siste vi gjorde. Det vi har gjort nå, vi har tegnet 2 linjer. Disse linjene, de henger ikke sammen. De er bare 2 separate linjer. Dersom vi ønsker at linjen skal henge sammen, at den skal utgjøre en eller annen lukket form, da bruker vi gjerne polylinje. Da gjør vi akkurat det samme. Nå bare tar jeg over denne. Da velger vi i ene enden og i motsatt ende og til slutt her. Da har vi fått en hel linje. Det som er litt dumt nå, er at nå har vi tegnet 2 linjer. De ligger oppå hverandre. Det er ikke optimalt i AutoCAD. Så det vi da kan gjøre, vi kan velge. Det er 2 måter å velge på i AutoCAD. Ja, det er 3 måter å velge på i AutoCAD, beklager. Du kan klikke på en linje. Du kan ta et vindu rundt en linje. Det blå vinduet vil si at du velger alt som kommer helt innenfor vinduet. Hvis du går opp sånn, og et eller annet objekt ikke kommer helt innenfor, så vil det ikke bli valgt. Men hvis du gjør sånn, så vil det bli valgt. Du kan også slå et vindu fra andre siden. Da vil alt vinduet kommer i kontakt med bli valgt. Uavhengig av om det er helt innenfor eller bare delvis innenfor. Nå ønsker vi å få vekk de 2 linjene som ligger helt bak. Da kan vi velge, hvis vi holder nede Shift, så kan vi velge vekk den polylinjen vi hadde. Så viser vi kun de 2 enkeltlinjene som vi har laget. Så trykker vi på Delete, og da forsvinner de 2 linjene, men ikke
polylinjen. Jeg skal gå gjennom i hvert fall en del av disse kommandoene. Vi kan lage sirkler. Vi kan begynne i endepunktet her. Og så lager vi en sirkel med, får vi beskjed om at specify radius of circle. Så står det or. Så når du da ser nede på skjermen, så står det diameter. Da kan du trykke D og enter, og så angi diameteren i stedet for radiusen. Nå angir jeg radiusen til 2500. Og enter. Nå ønsker vi at denne linjen her, den skal gå herifra, hertil, men den skal ikke gå imellom her. Det vi gjør da, er vi går på Modify. Så går vi på Break. Så velger vi objektet vi ønsker å bryte opp. Kan vi gjøre sånn. Da har vi brutt opp den ene. Brutt den opp sånn at den stopper der, og ikke er kontinuerlig. Så ønsker vi å ta vekk denne siste delen av den også. Da bruker vi kommandoen trim. Det som er med trim er at han er litt ulogisk, fordi at du velger først det du skal klippe linjen med. Du velger først saksen. Sånn at vi velger denne linjen. Så trykker vi på enter. Så velger vi det som skal klippes vekk. Altså denne linjen. Og da ser du at han stopper helt nøyaktig mot her. Mange ganger så har vi to linjer. Jeg kan tegne opp igjen de linjene vi hadde i sted. Og da ønsker vi rett og slett en avrunding på dette hjørnet. Da bruker vi kommandoen fillet. Velger vi første objektet og andre objektet. Beklager. Vi velger første objektet, så skriver vi inn en radius. Skriver først R, enter, velger en radius på, skal vi se, 500. Og så velger vi den linjen han skal gå imot. Og da får vi inn en bue som har en radius på 500. Det vi også kan bruke den fillet-kommandoen til, er hvis vi har to linjer. La oss si vi tar vekk denne her. Så har vi to linjer som ikke møter hverandre,
men vi vil at de skal møte hverandre. Da kan vi også bruke fillet-kommandoen. Så kan vi velge objektet, og så velger vi neste objekt, men da må vi tilbakestille radiusen til 0. Og da sammenføyer han disse to objektene. Vi kan også bruke andre kommandoer dersom vi ønsker at denne linjen skal gå videre fra der han er nå, og vi ønsker å få den helt opp i sirkelen her. Så bruker vi den motsatte til trim. Da velger vi den lille pilen på siden ut av den, og så velger vi extend. Og igjen så velger vi først det objektet som vi skal strekke streken til. Trykker på enter. Og så det vi ønsker å strekke. Så skal vi ha en ny linje. Ja, la oss si vi tar den til 15 000. 0 grader. Og så escape. Men så finner vi ut at, ok, den linjen, den hadde vi egentlig lyst å ha her nede. At den skulle gå herifra til dit. Ok. Da finner vi kommandoen move. Da ser du, gripspunktene forsvinner, men vi får beskjed om specify base point. Da kan vi velge endepunktet her. Og så kan vi flytte det ned til endepunktet der. Og da blir han parallellforskjøvet. Du endrer ikke noe på vinkelen eller noe som du ville gjort dersom du skulle flyttet bare etter et gripspunkt. Men nå ser vi jo at den linjen her, den ble ikke lenger 15 000. Han var for lang i sted. Og nå når jeg har flyttet på han og justert den inn her, så er han ikke lenger 15 000 lang. Da er det to metoder vi kan bruke. Vi kan gå på measure her, distansen. Så kan vi velge, bare slå av den nearest-kommandoen, så kan vi velge endepunktet her, og endepunktet her borte, og da får vi opp lengden på den. Eller, vi kan gå inn på, vi kan velge linjen, og så kan vi gå inn på egenskapene ved å skrive PR for Properties. Da får vi opp et vindu her som viser egenskapene, hva koordinater han starter i, hvilke koordinater han slutter i, forskjellene og lengden og vinkelen til linjen.
så det sånn at mange av de tingene vi tegner i AutoCAD, vi tegner etter hvert veldig mye. Det blir veldig mange linjer, og ofte vanskelig å holde styr på dem. Så det vi da gjør er at vi legger dem på forskjellige lag. Da går vi opp på Layer Properties. Da får vi opp et nytt vindu her. Her får vi opp lagene som ligger i tegningen. Så går vi her på New Layer. Så automatisk så blir det da kalt for Layer 1. Det er lite beskrivende ofte. Så det vi kan kalle den for trekant. Ene laget for trekant. Så kan vi ta ett lag til. Det kan vi kalle for sirkel. Ja. Bare slette dette, jeg lagde for mye. Da har vi laget 2 nye lag som vi kan legge disse på. Oppi den listen her så får vi opp de lagene som er aktive i tegningen. For å flytte noe til et spesifikt lag, så klikker vi ganske enkelt på objektet. Og så åpner vi denne og trykker på sirkel. Så går vi tilbake, og da er vi tilbake i lag 0, som er et lag vi alltid kommer til å ha. AutoCAD vil ikke la oss fjerne dette laget. Så kan vi flytte dette, trekanten, over i laget trekant. Det vi også ønsker å gjøre, er å vise de litt forskjellig, de linjene, ut ifra hvilket lag de ligger på. Da kan vi øke dette vinduet. Kan vi trekke litt i disse, sånn at de blir mer oversiktlige. Så ønsker vi å vise sirkelen. Nå står det her white, og det kan være litt forvirrende. Fargen som heter white i AutoCAD, den bytter automatisk mellom hvit og svart, avhengig av om bakgrunnen du har valgt i AutoCAD er hvit eller svart. Men nå går vi inn her, så kan vi velge en hvilken som helst farge her. Dette er indeksfarger. Eller vi kan velge True Color. Da kan du lage deg din helt egen. Utifra så får de en RGB-kode. Eller du kan gå inn her og velge forskjellige fargespekter. Jeg synes ofte det er enklest å bare holde meg til disse standardfargene. Så velger jeg vil ha sirkelen min rød. Ok. Ble den rød. Trekanten, den vil jeg ha blå. Så da ble den blå. Når jeg skal skrive ut dette, så ønsker jeg også at de linjene
som er blå her, de skal være av en litt annen type. Jeg ønsker at de skal være at det skal være en punktlinje. Da velger jeg dashed, i dette tilfellet dashed 2. Hva linjer du har tilgang til vil være litt avhengig av oppsettet du har. AutoCAD kommer med veldig mange standard, og så er det mange andre add-ons-programmer som også har linjer du kan bruke. Da kommer vi inn, og så ser vi at den er dashed. Den er stiplet, den linjen, når vi går nærmere inn på den. Jeg ønsker også at linjen skal være litt tjukkere enn det linjen for den sirkelen. Det kan vi gjøre her. Default er det linjene er satt til når du åpner tegningene, og hver gang du lager en ny tegning. Men her kan vi velge at alt som er innenfor dette laget, det skal være på, ja, vi vil ha 1 millimeter tjukkelse på det. Ok. Nå kan dere se at denne linjen, den er ikke blitt noe tjukkere. Ikke egentlig. Og grunnen til det er at for å gjøre det enklere å tegne, så viser ikke AutoCAD med full tjukkelse som standard. Det kan vi slå på ved å trykke på den knappen her nede. Da slår vi på sånn at AutoCAD viser med de tykkelsene som man kommer til å skrive ut med. Dersom dere ikke har den knappen her nede, så vil dere finne den her borte på Customization. Og da vil den være den som heter Line Weight. Alle disse tingene som er hakket av her, det er ting som viser her nede på den linjen. Som dere ser, nå hvis jeg zoomer litt ut, så er det plutselig veldig vanskelig å se at det er noe annet i tegningen enn akkurat den trekanten. Men hvis jeg da slår av igjen denne, så går det an å se det fra en hvilken som helst distanse, egentlig. Og det gjør det mye lettere å tegne, og det gjør det mye lettere å treffe der man ønsker at en linje eller en eller annen form for geometri skal begynne. Når vi har laget en ut av hva som helst egentlig, så kan det kanskje være at vi skal masseprodusere noe. Det kan vi gjøre med copy. Da kan vi, hvis vi slår et vindu rundt, trykker vi Enter, så får vi opp Specify Base Point. Da kan vi velge endepunktet her, og så kan vi ta med oss til det endepunktet der, og da kopierer vi bare bortover. Så mange vi vil ha. Så hvis du har en detalj som er lik, så kan du spare deg veldig mye arbeid med å bare kopiere detaljen i stedet for å tegne opp på nytt for hver gang.
Det kan også være at noen av disse detaljene skal være motsatt vei av det du har tegnet det som. Da det er flere måter du kan gjøre det på. Du kan bruke kommandoen mirror. Da speiler du objektene. Hvis du velger objektene først, trykker på enter, så får du opp specify first point of mirror line. Og da hvis vi begynner her, så vil de komme kant i kant. Nå ønsker ikke jeg det akkurat denne gangen, men jeg ønsker at de skal være akkurat 180 grader rundt. Så da trykker jeg en tilfeldig plass på den siden av objektene som jeg ønsker at de skal snues om. Så får jeg opp en linje her. Og den linjen, hvis ikke den er fullstendig rett, så vil du få en vinkel, en tilfeldig vinkel ofte. Det du kan gjøre for å motvirke det, er at du kan trykke på denne, restrict cursor, og da vil du få den, enten vil den bli helt rett den veien, eller den vil bli helt rett den veien. Vil jeg ha den sånn, så får du opp et spørsmål, erase source objects. Hvis du ønsker å beholde de objektene som du hadde, så trykker du på no. Hvis du ønsker å fjerne de objektene du hadde i utgangspunktet, så trykker du på yes. Nå velger jeg å beholde begge deler. Hvis du bare, la oss si du hadde du laget 5 objekter i utgangspunktet, men så ønsker du å snu noen, men ikke alle. Og du ønsker å snu det i en gitt vinkel. Da kan vi bruke rotate. Så slår vi et vindu om det vi ønsker å rotere. Trykker på enter. Og så velger vi igjen base point. Så kan vi slå av orto. Og da får vi opp specify rotation angle. Da kan vi skrive inn, la oss si vi skriver inn, nå er det viktig å huske det at gradene de går den veien. Altså 0 her, 90, 180, 270, eventuelt 360. Jeg ønsker han skal stå cirka 45 grader, men det blir motsatt, så dermed blir det 315 grader. Jeg ønsker å snu den. Da får vi vridd den akkurat sånn som vi ønsker. Når vi har tegnet opp en del, vi skal jo printe ut dette på papir etter hvert, så kan det være greit for andre å vite hvor lange linjene er. Da kan vi bruke linear. Da setter vi på dimensjoner. Så ser du her,
Den teksten her, den blir litt liten. Så det vi da kan gjøre, vi kan endre skalaen på den fra 1 til 20 til, skal vi se, vi kan gå inn på Properties og gjøre det. Siden vi allerede har skrevet den. Så kan vi legge til en ny. Da la oss si 1 til 100. 1 til 100, ok. Ok. Så blir den større igjen. Nå er denne annotative. Annotative vil si at den ikke blir skrevet ut. Det kan vi endre ved at vi rett og slett tar standard. Der fikk vi igjen det samme problemet med at den ble liten. Skal vi se, kan vi sette den til, jeg tror vi setter den til 10. Kanskje. Ja, det går an å se. Ok. Da går det an å se hvor lang den er, uten at man kan klikke på linjen. Det kan også hende man ønsker å skrive inn tekster. Man kan skrive inn tekster på to måter. Man kan enten bruke multiline eller single line tekster. Single line er som oftest tilstrekkelig for de aller fleste. Vi spesifiserer hvor den skal settes inn, og så spesifiserer om man skal ha en rotasjon. Hvis vi tenker at den kan bare være vannrett, så trykker vi bare på enter. Så skriver vi inn og trykker utenfor og escape for å gå vekk fra kommandoen. Så kan vi, hvis vi da velger den, så kan vi bare trykke på det gripspunktet, så kan vi flytte den akkurat der vi vil ha den. Ok. Når vi etter hvert nå ønsker å skrive ut noe, så kommer vi, da får vi, alle disse fanene her har mest sannsynlig ikke dere. Men det står gjerne layout 1 eller layout 2. Da kan vi klikke på en av dem. Nå legger det opp en mal her. Den kan vi fjerne. Så står det A4 her. Det er bare en standardinnstelling for der jeg jobber. Hvis vi høyreklikker på den, så går vi på Page Setup Manager.
Og så er den valgt, den vi holder på med. Så trykker vi på Modify. Og da kan vi velge skriver. Vi kan velge å skrive til en PDF, altså en fil. Eller vi kan velge en skriver. Nå velger jeg en PDF-skriver denne gangen. Så kan vi velge papirstørrelse. La oss si jeg nå ønsker å skrive ut en A1. Jeg ønsker å skrive den ut som en landskapstegning. Da blir det 841 ganger 594 i stedet for omvendt, altså 594. Dette er når den minste står først. Minstetallet står først, da er det stående, altså portrett. Når den høyeste er først, da er det landskap, altså at du ligger papiret ned. Hva ønsker du å plotte? Jo, jeg ønsker å plotte layouten. Her kan vi flytte alt dersom vi ønsker. Her på Plot Style Table så er det måter å det er ofte maler i firma for hvordan man skal skrive ut. Men de aller fleste som holder på privat vil bare bruke none. Og så lager de tegningene sånn som de ønsker de skal se ut. Dersom vi haker ut av her, så blir det samme. Da viser vi akkurat sånn som da vil det vise i vinduet akkurat sånn som det blir når vi skriver ut. Så den kan være grei å hake ut av. Så trykker vi på OK. Og da ser dere arket endrer seg. Ok. Men nå er dette bare et hvitt ark. Vi ønsker jo å se noe. Vi ønsker jo å se det vi har tegnet. Så det vi gjør da, vi skriver inn View. Trykker vi på Enter. Skal vi se. Ikke View. Viewports var det vi skulle ha. Så kan du velge om du skal ha enkel, 2 vertikale, om du skal vise 2 forskjellige ting samtidig, 2 horisontale for eksempel. Denne gangen så velger jeg bare single. OK. Specify first corner. Det som nå er det veldig greit hvis vi holder oss innenfor denne stiplede linjen her. For på de aller fleste skrivere så trengs det noe å gripe tak i, sånn at de får ført papiret gjennom skriveren. Sånn at disse linjene, de spesifiserer da hvor skriveren må kunne ta tak, og der kan du altså ikke printe noe. Så hvis vi holder oss innenfor her, og så trykker vi, så kommer vi til, får vi se det som vi har. Nå driver vi og tegner i en layout. Dersom vi ønsker å gjøre noen endringer på hvordan denne er plassert, hvordan
tegningen er plassert på layouten, så må vi dobbeltklikke inne i viewporten. Og da kan vi zoome, eller vi kan panorere. Dersom du ønsker å panorere, så holder du nede scrollehjulet på musen. Zooming er også scrollehjulet, frem og tilbake, ut og inn. Dersom du har, la oss si du har mistet synet av tegningen. Han er en eller annen plass du ikke finner. Da kan du bare dobbeltklikke på scrollehjulet, og så kommer han tilbake midt i der du skal ha han. Så dobbeltklikker vi utenfor viewporten når vi ønsker å komme tilbake. Så når vi da ønsker å plotte dette, så høyreklikker vi igjen og trykker på plott. Så får vi opp igjen disse standardinnstillingene, men siden vi allerede har gjort disse innstillingene, så kan vi bare trykke OK. Så får vi, ja, se, kan vi bare skrive test på den, og så lagre, og så kommer han opp akkurat sånn som vi hadde den. Så tenkte jeg skulle vise en ting til før vi gir oss. Og det er rett og slett at dersom vi får gjerne tegninger fra andre. Og det som er veldig greit da er å kunne se hva noen andre har tegnet, uten at vi står i fare for å gjøre endringer på de tegningene. Så hvis vi nå lagrer denne tegningen, kan skrive test på den også. Så lukker vi tegningen. Ok. Så åpner vi en ny tegning. Og det vi da kan gjøre er at vi kan skrive xref. Trykker vi enter. Får vi opp et vindu her, og da kan vi importere, ved å trykke på den knappen her, så kan vi importere, skal vi se, så vi da går på, ja, documents, diverse, og test, open. Så får vi opp noen valg her. Nå er det sånn at jeg tegner i millimeter, og den som har levert den andre tegningen, den har også tegnet i millimeter. Så derfor så skal skalaen, den skal stå til 1. Vi skal ikke endre noe der. Så har vi insertion point. Som oftest så skal den stå til 0. Dersom du vet at arkitekten eller ingeniøren eller noen andre har tegnet på en annen plass i sitt program enn det du gjør, så kan du skrive inn nye koordinater her. Men da må du vite nøyaktig hvor det er. Det vanligste er å bare ha de til 0, og så ser du hvor det kommer henne. Her har vi to valg på reference type. Vi har overlay, og vi har attachment. Overlay, det vil si at når
du legger inn en ekstern referanse i din tegning, så viser han kun i din tegning. Når du hvis noen da får din tegning, der en annen tegning allerede er referert inn, så vil ikke den bli med. Men dersom du velger attachment, så får de den filreferansen som du også har lagt inn. Sånn at hvis du får en tegning fra en arkitekt, så tegner du opp det du trenger som ingeniør, og så sender du det tilbake igjen til arkitekten. Da vil han få dobbelt opp av sin tegning dersom du velger attachment. Og hvis han da i tillegg har gjort endringer, så vil det bli veldig rotete. Så som oftest så er det greit å velge overlay. For da blir det ikke dobbelt opp, og ting blir ikke med videre. Så velger vi OK. Så igjen, så er det sånn at, ok, nå ser vi ser noe av det, men vi ser ikke alt. Så for å sikre oss at vi får med alt, så kan vi dobbeltklikke på scrollehjulet. Og da får vi alt som er tegnet inn. Det var det jeg hadde tenkt å gå igjennom i dette første kurset. Så kommer jeg gjerne tilbake igjen senere med mer.